Det var 5 år. Ja. Det får man. Hvussu komu vit så langt? Tui tei hava alltid verið. Kaffemunneren etter disten, skuffokakan, nøyvaskaja blusan, og et råpene, skumpene, klappene og klemmene. Og så løtan tar vi saman halda åndene. Forelder som køyra, mittlen skolar, hallar og heim, ofta, kvønte. Og tog vi tíma a bruka tímar, tímar, tímar og tímar. Og på løter som hesar, men eisne som hesar. Vi tåra bjóa heimen og nev, og samstundes eisne at landjast heim. Og at høyra heima okkara stene. At vi en parstra av okkron. Storum. Ja, vi kvørst hatøyarlige. Utan at bliva sjálv hatøyarlig. Ja. Hvordan kom vi så lengt? Og hvordan kunne vi komme enn langere?